Ja, fantastisk å se dere her, at dere har kommet for å høre på meg. Veldig hyggelig. Takk også til dere som sitter og ser på streamingen. Veldig hyggelig at dere også følger med. Påskens budskap, Kristi oppstandelse, det er jo kjernen i hele vår tro. Slik har det vært siden kvinnene løp til og fra graven tidlig den første påskedag. Det er derfor helt naturlig at dette også er budskapet i Basilica San Marco i Venezia, som er det offisielle navnet i Venezia. Jeg har arbeidet som kunsthistoriker og antikvar i snart 30 år. I nesten alle disse årene har jeg jobbet med problemstillinger knyttet til kirker og kirkeinteriører. Det har vært et stort privilegium å ha et slikt arbeidsliv, det må jeg si. Som for mange kunsthistorikere så blir møtet med et kunstverk alt for lett analyser av stilistiske trekk, dateringer, fargebruk og pigmenter. Dette er jo viktige deler av faget vårt. Den første kjærlighet, om jeg får lov å bruke et slikt uttrykk, det øyeblikket da verket tar tak igjen og ikke bare tilfører ens liv noe, men også forandrer en selv, skjer også av og til, men ikke så ofte som jeg skulle ønske. Men av og til kommer det jeg vil kalle ånden i budskapet tydelig frem og griper tak i meg. Og jeg tror ikke dette har vært sterkere enn påskenatten i Markuskirken i Venezia. Der jeg ikke bare har fått lov å være til stede, men også hatt en følelse av å delta en rekke ganger. Rommet, billedfremstillingene, den liturgiske progresjonen, om jeg får bruke et slikt uttrykk, gjennom messen, og ikke minst musikken, griper det lille jeg har av tro, og gir en dyp forståelse av hva vår kirke lærer og lever. Det er som om den 2,5 time lange messen skulle kunne fortsette i evighet. Dette gir en eksistensiell mening, og det er det som jeg kaller en forklarelsesberg-opplevelse. Jeg er fullstendig klar over at jeg på ingen måte greier å formidle dette videre, men jeg ble utfordret til å bidra til katolsk grobrød, som jeg har vært på en del ganger, og da ble det veldig klart for meg at det var dette jeg måtte prøve å dele med dere. Dette er ikke noe kunsthistorisk foredrag. Dette er ikke en kortutgaven av Otto Demus 1600 sider i hans fire bind, som på en måte er grunnverket for alle som snakker om dette her. Men dette er... Så de som har kommet for å høre det, de kan bare forlate rommet. Men de som har tålmodighet til å lytte til et slags vitnesbyrd, de kan få lov å bli, og jeg håper at dere kan få noe ut av denne kvelden. Det jeg skal formidle er først og fremst mine egne tanker, mitt eget møte med da, hjelp fra andre, naturlig nok. For ingen av oss er så originale at vi ikke også opplever det samme som andre mennesker. Jeg sier dette fordi en katedral, et billedprogram, som regel har en fasit, altså det er en gang gjennom det hele. Det var ment på en spesiell måte. Og i dette tilfellet, dette tilfellet er det vi i dag ser i kirken, det ble endret mange ganger gjennom århundrene. Selv om budskapet er det samme, så har formidlingen kanskje endret seg noe, og folks evne til å oppfatte det. For når vi møter kunst som ble laget for 800-900 år siden, og kanskje lenger, så ser ikke vi det med de samme øynene, men jeg tror at det forteller oss veldig mye, spesielt når det dreier seg om trosbudskapet, altså om evangeliet. Først noen ord om Markuskirken, før jeg begynner på selve fortellingen om påskenatt. Venezia, de fleste av dere har sikkert vært der, det er jo, den har jo sin mytiske grunnleggelse i år 429 på Maria budskapsdag. Det var da liksom byen ble grunnlagt, som om man la ned en grunnsten den gangen. Dette var jo under folkevandringstiden, og folk flyktet da ut i lagunen.
det, det fortæller historien. Så det nogen, som graver lidt her og lidt der, og så finder man lidt andre ting, og så problematiserer man rundt dette her. Men, men det på den, denne tiden, altså denne folkevandringstiden, på grund af, ulike folkegrupper, som kom ind i Italia og fordrev folk. Byens eksistens i sig selv jo fornuftstridig, for den ligger på en mudderbank i en lagune, det vil sige et sumpområde, der det meste av lagunen bare en stor grunne. Det finns ikke fast fjell under byen, så dette på en måte det helt fornuftstridig. Og grunnen til at den har fått lov å ligge der jo fordi at når fiender skal angripe, så greier man ikke å ride inn med hester, man greier ikke å marsjere inn, for da blir man sittende fast i sumpen. Og det såpass grunt at man kan ikke ha store båter inn der, hvis man kunne ikke det, nå har man jo mudret naturlig nok opp gjennom årene, hundrene, men man kunne ikke det, så man satte seg fast. Derfor så levde venetianerne der ganske trygt. Og de levde da med ryggen mot land og blikket ut over Adriaterhavet og mye lenger til det østlige Middelhav og til Midtøsten og til den fjerne østen etter hvert. Venetianerne var gode sjømenn og de var gode handelsmenn og de bygde opp en betydelig handelsflåte og en marine for å beskytte handelsflåten. Med årene så behersket de en rekke handelspunkter, knutepunkter i hele det østlige Middelhavet, og dermed handelsrutene mellom Asia og Europa. Og dette en viktig del av bakgrunnen for Markuskirken. Dette brakte jo rikdom og innflytelse på veldig mange måter. Venezia var jo også da det bysantinske rikets vestre holdepunkt, ikke alene, for det var fantes, altså vi, de fleste av oss har hørt om Ravenna, det var også andre byer, Grado blant annet, som også var en del av dette riket, men Venezia var hovedpunktet. Og denne vekslingen mellom øst og vest, den østkirken og vestkirken, har formet Venezia på mange måter. Og disse handelsrutene gjorde jo da byen til et møtepunkt mellom kulturer, teknologi og ideer. Så i sin tid så kan vi si at det var kanskje den mest moderne og tolerante byen i Europa. Og en lang periode i middelalderen så var det også den tredje største byen i Europa. Dette alt for kjapp og lettbent, men nødvendig intro til byen og dens betydning. Venezia var i rundt 1000 år etter sin tid en demokratisk bystat. De valgte sin egen leder, sin egen doge, som hadde et visst handlingsrom og sånn sett var mektig, men likevel var styrt av det folkevalgte organene, slik at man kunne ikke gjøre hva som helst. Dorchen og administrasjonen bodde da i Dorchpalasset, som vi ser så vidt til høyre i dette bildet her. Det var administrasjonsbygningen til denne bystaten. Og følgelig så måtte jo Dorchen ha sitt eget kapell, og det var det som i dag Markus, San Marco, altså Markuskirken. Dorchens kapell stod ferdig i 836, altså ikke det som vi ser i dag, men foregjengeren. Dette bygget ble bygget for å huse relikviene til evangelisten Markus, som venetianerne brakte fra Alexandria til Venezia i 829. Det mange myter om hvordan dette skjedde, og det skal ikke jeg komme inn på, for det har ingen betydning om det jeg skal snakke med om nå. Men man kan jo, hvis man interessert i den slags, altså det som skjedde for 1200 år siden, hvor mye vet vi om detaljene i det, og hvor mye historier, det jo en egen greie. Men denne kirken ble jo da bygd om flere ganger, og i 1063, altså ganske få år etter slaget på Stiklestad, så satte man i gang en betydelig ombygging av kirken San Marco i retning av det vi ser i dag. I 1071 så var den så ferdig at, at innsettingen av Doge Domenico Selvo kunne skje i kirken, fortelles det.
Arbeidet ble ledet av arkitekter fra Konstantinopel om mosaikkunstnerne som dekorerte kirken innvendig var trolig både fra Bysant og fra Italia. Forbildene, det arkitektoniske og på alle måter var bysantinsk. Men det lenge siden den gang, og det har vært gradvise endringer og restaureringer opp gjennom århundrene, og det jo et under at kirken står i dag, og at den står såpass intakt som den faktisk står. For en ting endringen i århundrene, men en annen ting jo klima der nede, som overhovedet ikke tilpasset denne type byggverk. Så mye intakt, og definitivt stemningen og hovedtrekkene slik vi opplever den i dag. Jeg går tilbake til dette bildet. Skal se, vent nå litt. Ja. Her ser vi, jeg glemte å vise dere dette her. Dette her en av de tidlige mosaikene på utsiden av kirken. Altså denne, hvis dere ser, tenker at disse buegangene her, det jo innganger til kirken. Du har hovedinngangen på midten. Og den som lengst til venstre, der denne mosaikken. Og den viser jo faktisk da at man bærer Markus-relikvinne. Han ligger i kisten over midt på her, blir båret over skuldrene, og kikker litt opp, er med til stede på dette. Og så blir han båret inn i kirken, også, som hans relikvieskrin, kan man si. Og dermed det blitt Markus-kirken. Når vi ser på dette bildet her, da, som antagelig fra rundt 1100, sånn røflig, så ser vi at det har vært, altså det er mye som sånn som den kirken ser ut i dag, selv om dette på ingen måte har vært tenkt som et fotografi. Til og med hestene står der. Inne i kirken så opplever vi jo noe helt annet enn det vi vant til. Jeg bruker ofte når jeg snakker om arkitektur og kirkearkitektur, så bruker jeg ofte å sammenligne en gotisk katedral og en bysantinsk katedral. Altså, dette var Dortchens private kapell, men den ble jo ikke katedral i betydningen biskopskirke før 1807, etter at Napoleon hadde avskaffet hele republikken og alt ødelagt det meste, så ble dette da biskopskirke. Men når jeg sammenligner da denne gotiske katedralen med bysantinsk katedral, eller en kirke som det her, så sier jeg at i en gotisk katedral så jo oppløsningen av veggene, glassmaleriene, det det som poenget, at lyset skal komme inn utenfra og løse opp veggene slik at man opplever et slags guddommelig lys da, inne i katedralen, og får et veldig løft oppover mens det en bysantinsk kirke av denne klassen her, så det altså denne her veier jo utrolig mye mer enn en gotisk katedral. Altså dette massive vegger, og disse kuppelene her veier mange, mange tonn. Så når man sitter inne her og ser rundt seg, så kan man tenke på alle de mursteinene og den sementen som ligger over en, men det ikke det som vi egentlig opplever. For disse mosaikene, tesserane, gulltesserane, med bildene som lagt inn i, det gjør at veggene løser seg opp likevel. Og når man da brenner et lys her inne, så ser man, det et guddommelig lys som omgir oss. Og bildene kommer jo også mye tydeligere fram. Den gangen denne ble bygget, så var det jo ikke elektrisk lys, som vi ser på dette bildet her. Men man hadde jo naturlig nok kunstig lys, og det kom noe lys inn her. Så det må ha vært en magisk opplevelse å komme inn i dette rommet og oppleve enda sterkere enn i dag antagelig dette rommet som på en måte en slags guddommelig omfavnelse av menigheten. Nå snakker jeg om arkitekturen og opplevelsen av den primært da. Så jeg synes dette er veldig spennende. Jeg skal komme tilbake til en del av disse motivene her, men siden vi da inne på dette med bysantinske forbindelsene her, Venezia jo en, de har jo ingen biskop, det vil si, de bruker ikke titlen biskop, de bruker titlen patriark,
Og det stammer jo fra den bysantinske tiden. I Venezia, når man går ut i byen der, så ser man også en rekke kirker som har sankt også et gammeltestamentlig navn. Og det hører jo ikke til Vestkirken, ikke sant? Men dette er beholdt, altså dette er en arv fra denne bysantinske tiden. Så Sankt Moses det en kirke som heter, Sankt Jeremia, Sankt Job, og så videre, og så videre. Så dette er jo, jeg synes det er veldig interessant når jeg liksom ser på denne multikulturelle smeltedigelen som da har beholdt mye av disse tradisjonene. Men biskopen er jo naturlig nok biskop der også, og vi skal så vidt se han på et bilde senere her. Dette er påskenatt for noen få år siden. Jeg husker ikke hvilket år det var, men 2 eller 3 år siden, tenker jeg. Vi ser at det er ganske mørkt. Vi kommer ut på kvelden, det er hustrig, det regner. Og det er en litt magisk stemning på plassen, altså Piazza San Marco. Vi går inn i kirken, og vi ser at den er ganske mørkelagt. Vi kan se nok til å liksom finne plassene våre. Men folk er ganske stille. Og dette er da sånn cirka klokken 9, eller rett før 9 på kvelden. Og så slår man av lyset, så det er nesten helt mørkt. Vi hører at det er festligheter ute på Markusplassen, men inne så sitter det ganske mange hundre mennesker og lytter til stillheten. Og så hører vi det er noe som foregår i forhallen, og der er patriarken og noen andre. Skal vi se et bilde til her. Der ser vi hvordan man forbereder seg inne her. Og så hører vi da at patriarken kommer inn, og så med påskelys bærer det. Og så roper han da Lumen Christi. Og så er det helt stille. Og så tennes det lys ifra påskelyset. Dette kjenner dere jo til, alle som har vært på påskenatt i en katolsk sammenheng, men det er jo dette som skjer her. Og alle står med sine lys, og så sprer dette lyset seg fra person til person, og så går han videre fremover og roper Lumen Christi igjen, ikke sant? Flere ganger. Og så er det en veldig sterk og mettet stemning som man opplever. Her ser vi patriarken vandrer fremover, lysene som deles, og her kommer han og går igjennom da det som en gang var en ikonostas i en ortodoks kirke, ikke sant? Men som er da dette korskillet. De tar av han den tiaraen, ikke sant? Så han kommer inn, og så starter gudstjenesten, eller messen da. Legg merke til alteret her. Det har en side som vi ser her, og som det er viktig å legge merke til. Nå har jeg ikke med et annet bilde som jeg skulle ha hatt med, men jeg kan fortelle om det. Fordi at, som vi vet, så leser man jo da de gammeltestamentlige tekstene, og man følger liksom utviklingen fra begynnelsen og fremover imot Kristus, Kristi komme. Og så når man har kommet til da høydepunktet, eller vendepunktet, kan vi si, så kommer Kristus i tekstene, ikke sant? Og så hører vi da at det kimer i klokkene på Markusplassen. Hele byen bades i klokkeklang, og lyset slås på her inne, og koret begynner å synge, og det er en utrolig sterk, det tar flere minutter. Og da vender man dette alteret, og så kommer da Palla d'Oro, altså gullalteret, som er fantastisk smykke, fram med utrolig mye symbolikk og figurer og så videre og så videre. Og det blir vist for menigheten på de store høytidsdagene, og naturlig nok påskenatt. Da er på en måte det hele, altså vendepunktet i dette her. Så dette er på en måte bakteppet for det vi skal se på nå. Fordi at den portalen som da patriarken kommer inn, den
viser det det på hovedportalen til kirken. Man kan komme inn flere veier, men det, dette på en måte dette, det her han kommer inn, og det hovedinngangen. Dette en mosaikk som vi ser med figurer. Denne type mosaikk kalles for en deisis, altså som gresk og betyr forbønn. Og det hører hjemme i en, altså dette et type bilde som går igjen ofte i bysantinsk kunst. Det et bilde av Jesus i majestet, eller Kristus Pantokrator, som sitter på tronen. Han allherskeren. Og så holder han opp en bok, og han flankeres av to personer. Og vi kjenner jo igjen da til venstre her, Maria. Og ofte så det da Johannes døperen, eller en annen helgen, eller en engel da. Og disse vender blikket mot Kristus med hendene, som viser at de en bønne, altså det en bønnegest. De ber til Jesus. Og de går i forbønn for oss. Og dette på en måte en veldig fin innramming i forhold til at når man kommer inn i kirken, så det dette som skjer over hodene på oss når vi går inn og skal i messe. Men her det jo ikke noe Johannes, det naturligvis Markus som står her og ber for oss. Og Kristus selv, han har en glorie rundt hodet med et tydelig kors. Og det hvite korset i glorien går slags igjen i ansiktet hans og i hendene og i føttene, slik at de viktigste delene som kommuniserer blir veldig tydelige. Og det samme jo også med Maria og Markus-figurene her. For ansikter og hender viktige for de som, når vi kommuniserer med hverandre, og viktig i denne kunsten, ikke minst. De veldig maleriske og til mosaikker å være. Kroppene har volymer og former, mens mosaikker fra denne perioden ofte veldig flate, ikke sant? Og sånn at det veldig fantastisk flott arbeid, og fargene også vakre. Dette forsterker jo virkningen av det handler om, altså forbønnen og Kristi velsignelse over oss som kommer inn. Ser vi opp i taket når vi går framover i kirken, så det jo det kupler, flere kupler etter hverandre, og dette på en måte den siste buen før vi kommer inn til midtkuppelen, altså der hvor altså et gresk kors, ikke sant, hvor disse armene møtes. Og rett over der så er det jo kvinnene ved graven, ikke sant? Og man får hovedpoengene, Kristus på korset, Kristus i dødsriket, som jeg skal snakke om senere. Dette det som foregår over hodene våre, og dette naturligvis ikke tilfeldig at det det som skjer akkurat der. Men for å gå inn i litt flere detaljer her, og vise noen bilder av dette her. Bildene jo ikke hengt etter hverandre, eller mosaikene følger ikke hverandre i Markuskirken. Den buen vi så, der henger det tematisk sammen på et vis, men likevel ikke som en tegneserie. Men bildene plassert på forskjellige steder. Og hvorfor det det vet jeg ikke nok om, så det skal jeg ikke si så veldig mye om. Men jeg bare, så når jeg skulle forberede dette foredraget her, så måtte jeg faktisk lete etter en del av disse bildene for å finne hvor de var, for å kunne ta bilder, for dette mine egne bilder, alt det jeg viser dere i dag. Dette jo Jesu inntog i Jerusalem, og dette en typisk bysantinsk, men en sånn italo-bysantinsk komposisjon. Vi ser at bevegelsen går fra venstre til høyre i bildet, selv om han da beveger seg vekk ifra kirkerommets akse. Altså bildet som bilde det viktigste her. Og fremstillingen følger Matteus 21, 1-11. Jeg skal ikke lese hele den teksten her nå, men det er ganske nøyaktig det som skjer. Fjellet til venstre forteller at Jesus rider ned fra Oljeberget, og han sitter altså sidveis på denne eselhannen. Han holder en bokrull i venstre hånd og velsigner med den høyre. Og det at Jesus velsigner, han gjør det mange, mange ganger i disse mosaikene, og det på en måte jo evangeliet, ikke sant, som går igjen hele veien. Eselet løfter hodet i motsetning til de fleste bysantinske forbilder, hvor hodet ned.
Jesus han blir følgt av de av 12 apostlene, altså 12 disiplene. Legg merke til at vi ser jo ikke så mange av de, men hvis vi teller gloriene som går over hverandre, så kan vi telle 12. Så det liksom de tre i forgrunn som synlige, men alle til stede. Veldig tydelige. Han rider akkurat sakte nok til at disse guttene som kommer ut fra byen kan legge ned klærne foran eselet. Og foran bymuren så står det altså 5 grupper som tar imot. De har forskjellige aldre og forskjellige høyder. Men vi ser disse gloriene, eller ser det hodene, mener jeg, som er over dem. Og det forteller jo om disse ulike gruppene. Da. Og at de er grupper og ikke bare noen få mennesker. Og så ser vi at det er noen som henger i treet der, og det, for å betrakte det hele. Neste bilde her er egentlig to bilder, hvor det nederste fotvaskingsbildet har vært restaurert ganske mye, slik at komposisjonen er nok troverdig, men detaljene er nok ikke helt som de burde ha vært, ifølge de som har greie på akkurat denne type mosaikker. Vi ser at Peter sitter nærmest Jesus, og Judas sitter helt på den andre enden av bordet. Jesus har lagt fra seg kappen, står det i Johannes 3:4, lagt fra seg kappen, tar et linklede og binder om seg, og det er det som skjer her. Skal vi se. Og i Johannes 13 så står det da utgangspunkt, som er utgangspunktet for denne fortellingen. Det var like før påskehøytiden, og Jesus visste at hans time var kommet da han skulle gå bort fra denne verden og til sin far. Han hadde elsket sine egne som var i verden, og han elsket dem helt til det siste. Så de holdt måltid. Djevelen hadde alt gitt Judas, sønn av Simon Iskariot, denne tanken i hjertet at han skulle forråde ham. Og Jesus visste at far hadde gitt alt i hans hånd, og at han var utgått fra Gud og gikk til Gud. Da reiser han seg fra måltidet og legger av seg kappen, tar et linklede og binder det om seg. Så heller han vann i et fat og begynner å vaske disiplenes føtter og tørke dem med linklede som han hadde rundt i livet. Han kommer til Simon Peter, og det er det vi ser her, og Peter sier, «Herre, vasker du mine føtter?» Jesus svarte, «Det jeg gjør forstår du ikke nå, men du skal forstå det siden. Aldri i evighet skal du vaske føttene mine», sier Peter. «Hvis jeg ikke vasker deg, har du ingen del i meg», svarte Jesus. Og da sier Peter, «Herre, ikke bare føttene, men hendene og hodet også». Og Jesus sier til ham, «Den som er badet er helt ren og trenger bare å vaske føttene». Dere er rene, men ikke alle, for han visste hvem som skulle forråde ham. Derfor sa han, dere er ikke alle rene. Neste motivet er det som er over der. Jeg skal ha et litt nærmere bilde av det. Dette her er litt mer pålitelig sånn, i forhold til det opprinnelige bildet. Det er veldig pussig hvordan når man restaurerer slike mosaikker, så greier man ofte å dra de av veggen, og så reparerer man veggen på baksiden, og så får man det på plass igjen. Jeg har aldri sett det, men jeg har hørt om det, og det er sånn man gjør rundt omkring. Og det er klart, opp gjennom årene så har noen vært flinkere enn andre, og dette her er da et av de som er godt i god stand. Etter bysantinsk tradisjon så var hedersplassen på enden av bordet og ikke midt på, slik som vi er vant til i våre vestlige nattverdsscener. Derfor sitter Jesus på den ene enden av bordet, og Peter sitter på andre, på en slags puteraktig benker. Bildet viser tidspunktet da Jesus sier at en skal forråde ham, så det er to bilder på en måte i samme bilde, og det sier han, og du ser disiplene, de snakker med hverandre og gestikulerer, mens det er også innstiftelsen av nattverden i dette bildet. Vi ser at Jesus sitter med brødet på fanget,
Og Johannes lener seg over han, ikke sant? Som vi er vant til på denne type nattverdsbilder. Så det er liksom to ting som skjer i dette bildet, to ganske forskjellige ting, men som er bakt inn i det samme bildet. Og det gir jo bildet en ganske spesiell stemning og spenning på mange måter. Apostlene hviler venstre hånda på bordet mens de gestikulerer med den høyre. Og dette, som sagt, dette er øyeblikket, altså det viser øyeblikket når Jesus da forteller at noen, de skal svike ham, en av de skal svike ham. Samtidig som Jesus på enden av bordet da innstifter nattverden, så det, ja, det er mye, det er flere budskap i samme bilde. Midt på bordet så sitter Judas, og han sitter litt annerledes enn de andre, slik at vi kan kjenne han igjen. Vi ser også at Judas har en glorie, og hvorfor i all verden har han det? Kanskje fordi han enda ikke hadde forrådt Jesus? Jeg har ikke svaret, og ikke de jeg har prøvd å søke svar hos heller. Men legg merke til det i alle fall. Vi ser også at det er en del av disiplene som ikke har skjegg. Johannes har jo aldri skjegg, for han var den yngste. Men her er det flere som ikke har skjegg. Og dette stemmer ganske bra med den bysantinske tradisjonen, som er annerledes enn vår vestlige. Men sånne detaljer elsker jo kunsthistorikere. Og vi prøver alltid å finne hvem som er hvem. Da. Jeg skal ikke gå gjennom alt det her nå, men man vet jo etter tradisjonen da, hvem som er hvem på dette her. En annen pussighet er jo, går tilbake til det her, hvis man ser under bordet her, så står det jo på ben, ikke sant? Og det ser veldig merkelig ut, for det er noe med perspektivet og disse bordbena som gjør at dette, ja, det er absolutt ikke noe fotografi, for å si det sånn. Getsemane-motivet, det bygger på de synoptiske evangeliers fortelling om hendelsene i Getsemane. Og det er en slags frise som spenner over en av kortveggene i kirken, og er veldig høyt oppe, slik at det er vanskelig å se detaljene. Men dette bildet her, jeg skal ha et nærmere bilde enn på neste, men jeg vil vise dere det her, fordi at dette er også en slags form for tegneserie som veksler litt fram og tilbake. Hvis dere ser etter denne mørke skikkelsen som står her, det er Kristus selv. Han går igjen tre ganger i stående positur, og så kneler han tre ganger. Og dette er jo vekslingen mellom når Jesus ber og snakker med Gud Fader, og han vender seg til disiplene, hvor han sier, hvor kan dere ikke våke, ikke sant? Denne spenningen her. Så dette er veldig tydelig i dette bildet. Og så kikker vi på det motivet, jeg vet ikke om hvor lett det er å se det for dere, men den til høyre der, når han ber der, så kommer også denne engelen inn, som vi kjenner til, som en av evangelistene beskriver. Her er det litt nærmere, det er litt lettere å se det. Altså ikke selve engelen, men de andre figurene. Ja, skal vi se. Frisen er en av de best bevarte mosaikene i kirken, muligens fordi at den er på en flat vegg, og den er veldig høyt oppe. Da er det ikke så mye vann som er trukket opp i konstruksjonene. Så komposisjonen er altså denne delte komposisjonen, den tre eller seks ganger, ikke sant? Dette er en bysantinsk, altså, sånn man gjorde det i Konstantinopel, mens figurene ikke er kopier derfra. Og dette er jo en spennende greie for en kunsthistoriker, hvordan på en måte, vekslingen mellom tradisjonen, den bysantinske, som er blitt omtolket og formgitt da i Italia. Ja. Så Matteus forteller da, han tok med seg Peter og de to Zebedeus-sønnene, det er de som er nærmest han til den der han står til venstre i dette bildet. Og han ble grepet av sorg og gru. Da sa han til dem, min sjel er tynget til døden av sorg, bli her og våk med meg. Han gikk fram et lite stykke, kastet seg ned med ansiktet mot jorden og ba.
min far, det mulig, så la dette beger gå meg forbi. Det på en måte det som skjer oppi I bildet igjen. Men ikke som jeg vil, bare som du vil. Da han kom tilbake til disiplene, fant dem sovende, sa han til Peter, så klarte dere ikke å våke med meg en eneste time. Våk og be om at dere ikke må komme I fristelse. Ånden villig, men menneskenaturen svak. På motivet til venstre, som vi ser her, så ser vi at disiplene de sover, mens bare Peter I dialog med Jesus. De to andre ligger rundt, som ligger rundt her, Jakob og Peter og Johan, Jakob og Johannes. Ja. Neste motivet her også en slags mange hendelser bakt sammen. I hovedsak så det to bilder, men så det mye som skjer I bildene. Jeg skal prøve å forklare dette her. Hvis vi tar bildet til venstre, da, slik som dere ser det, altså den venstre halvdelen, så ser vi at Judas forråder Jesus. Judas kysser Jesus og omfavner ham med begge hender. Kristus holder en lukket bokrull, og bak Judas så ser vi at Kristi høyre hånd velsigner Malkus. Og Malkus kommer jeg tilbake til. Og hånden blir til Kristus da blir grepet av en av disse håndlangerne og prøver å hindre han I å velsigne Malkus. I Johannes 18:10 så står det Simon Peter hadde et sverd og så trakk han det slo yppersteprestens tjener og hogg av han høyre øre. Tjenerens navn var Malkus. Malkus som Peter hogg øret av var altså tjeneren til ypperstepresten Kaifas. Og I 18:11 Johannes evangeliet så står det da sa Jesus til Peter stikk ditt sverd tilbake I sliren jeg skal ikke drikke det begre som min far har gitt meg. Så vi ser da til venstre I hjørnet I bildet her, så ser vi en liten Peter som ikke hugger, men skjærer med en kniv øret av Malkus. Og Malkus da selv holder hånden I en bedende gest til Jesus. Og Jesus helbreder, ikke sant? Og så blir han prøvd å forhindre dette her. Så det flere hendelser I samme bilde. Og Judas da den eneste som fremstilt I helfigur der han kysser Jesus I den venstre delen av bildet her, ikke sant? Han står midt på I venstre del. Og så det jo denne folkemassen rundt her, ikke sant? Dette kaoset av folk som kommer for å arrestere han. Til høyre så ser vi fariserne. Han til høyre holder en plakat og har en håndgest som peker mot neste motiv, som høyre motiv her, som det såkalte ekke homo, se det menneske motivet. Ekke homo motivet til høyre, det kombinerer også flere elementer I fortellingen. Jesus spottes, han krones med tornekronen, og så ser vi at korset dukker opp her. Til venstre ser vi Pilatus med en plakat som hvor det står Regem vestrum crucifigam jeg vil korsfeste din konge spørsmålstegn som svaret på spørsmålet til fariseeren som står da til venstre foran eller for oss da hvor det står crucificator altså la han bli korsfestet disse to kommuniserer med hverandre og Kristus holder da et skriftsbanne hvor det står spinis coromt sum jeg har torner altså han har fått tornekronen på så det veldig mye som skjer I dette bildet her og som kanskje kan virke forvirrende han som holder korset jo Simon av Kyrene, ikke sant? Mellom da Pilatus og Kristus selv Vi kan også se at Judas og flere av soldatene har rødt hår. Og hvorfor har de det? Jo, det I denne ikonografien, altså denne symbolbruken, da, så handler det om at de som har rødt hår, de er onde mennesker. De neddrektige mennesker. Jeg kjenner mange som har rødt hår, og de aldeles ikke det, men dette her, det ikke det det handler om her.
Dette her handler om symbolbruken i dette språket her, ikke sant? Oppstillingen av figurene og bruken av skrift i bildet påvirket av Vestkirkens ikonografi, mens figurene som sådan venetianske og bysantinske. Ja. Så etter dette bildet så går vi da til korsfestelsen. Dette ser også ut til å være svært originalt, veldig mye behold. Noen elementer er typisk bysantinske, mens alle andre er mer italienske. Til venstre i bildet så ser vi Jomfru Maria sammen med fire hellige kvinner som alle viser sorg. Johannes er til høyre i bildet, og bak han tre menn. En av disse en romersk offiser, en centurion, og en kledd som en fariser. De to mennene ved korset holder spydet og svampen med eddik. Ved foten av korset så sitter også to menn på hver sin side av en hodeskalle. De spiller en terning, ikke sant, om Kristi klær. Men skallen som ligger foran korset, jeg trodde i mange år at dette var jo fordi at det var en hodeskalle sted, ikke sant? Det var der man henrettet folk, men det jo i denne symbolikken her så det noe mye, mye dypere. For vi ser skallen ligger i en liten grotte, altså en slags grav, og dette her jo Adams grav, det Adams skalle. Så man sier jo da at korset ble reist på Adams grav, og det en sammenheng mellom den første og den andre Adam, ikke sant? Og jeg husker en av mine læremestere, Sigrid Kristi, hun fortalte og viste bilder av hvordan det også finnes, ikke fra bysantinsk tid, men i alle fall senere, hvordan blodet drypper fra Kristi sår ned på Adams hode, og hvordan huden kommer gradvis tilbake på noen av disse bildene. Og det jo en ganske spennende måte å levendegjøre budskapet. Og tanken bak Kristi korsdød og ja, for våre synder, ikke sant? Også Adams da. Over korset så ser vi også en serie med engler, sørgende engler, som understreker da sorgen og dette øyeblikket her. Og Kristus selv jo død på dette bildet. Han ingen levende Kristus, det derfor altså. Ja. Men som sagt, disse bildene her inneholder jo en tidsrekke, flere av de. Men det det som vi ser her. Så det et veldig spennende bilde, dette her. I den apostoliske trosbekjennelsen så heter det at han for ned til dødsriket, sto opp på tredje dag fra de døde. Og det jo det vi ser her, altså han for ned til dødsriket, han i dødsriket. Dette vel også en østlig mystikk og teologi rundt dette, som jeg synes utrolig spennende og befriende på mange måter. Altså, Jesus for ned til dødsriket, og hva gjorde han der? Det ser vi på bildet her. Han griper rundt Adams hånd, og så tråkker han på den liggende Hades, som griper om Adams fot. Og bak Adam Eva, og Adams kne kneler på en sarkofag, altså kistelokk, ikke sant? På høyre side av Kristus så står Johannes døperen, og kong Salomo, David og patriarkene. Og de bevitner på en måte dette som skjer. Og den knuste døren til Hades, altså dødsrikets dør, ligger her. Og nøklene, som også til dødsriket, de altså slengt rundt. Og hengsler og alt mulig, det slengt rundt i denne grotten under Kristus. Så vi kan se konturene av denne dramatikken. Figurene til venstre, de rekker hendene frem og viser begeistring og ber om frelse. De antagelig da i dødsriket og ber om frelse fra Kristus, eller så at Kristus skal frelse dem. Mens figurene til høyre, de liksom vitner til det som skjer. Jeg fortalte hvem det var, ikke sant? Så det, dere skjønner fra den ikonografien her.
Hvis vi kikker på ansiktet til Hades og Kristus, så de veldig, veldig tydelige. Dette på en måte hovedaktørene på en måte i denne scenen, i budskapet. Ja. Så det jo oppstandelsens morgen, kvinnene ved graven. Som sagt, dette hovedmotivet når vi kommer rett over hodene våre, når vi går fremover, for eksempel til nattvær i kirken. Dette motivet ble helt fornyet på 1400-tallet, slik at dette da en nyere versjon av en tolkning av en bysantinsk tradisjon, ikke sant? Hvis dere greier å henge med på det. Men ikke desto mindre så det et vakkert bilde. Vi ser at kvinnene kommer fra venstre, en vender seg bort, og hun kanskje redd engelen som sitter ved graven. Det må jo ha vært sjokkerende når man går til en grav for å gråte og stelle med den avdøde, ikke sant? Og så har han stått opp. Det sitter en engel der og viser likklede. Jeg mener, det skjer jo bare en gang i verdenshistorien. Og må ha, men skjønner godt at hun ser den andre veien. Vi ser også at det tre kvinner og ikke to, slik som vi vant til å lese om, og at englens vinger da henger ned, som et avvik da fra disse bysantinske forbildene igjen. Ja. Og ganske morsomt, under bildet her så ser vi soldatene, og jeg greier aldri å helt se om de sover, eller om de sjokkerte og blir kastet rundt, men det et virvar av ben og armer, og det var det kanskje på påskemorgen. Det kan jeg levende forestille meg. Vi går litt videre i historien også. Dette feltet viser to scener. Den til venstre hentet fra Matteus 28, 8-10, der står det: «Da skyndte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade, og de løp for å fortelle dette disiplene, og se, Jesus kom mot dem og sa, vær hilset. De gikk fram og omfavnet føttene hans og tilba han. Jesus sa til dem, frykt ikke, gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea, og der skal de se meg.» Det motivet til venstre. Motivet til høyre, det fra Johannes 20. Der står det: «Åtte dager senere var disiplene igjen samlet, og Thomas var sammen med dem. Da kom Jesus mens døren var lukket, og han sto iblant dem og sa, fred være med dere. Så sier han til Thomas, kom med fingeren din, og se her hendene mine. Kom med hånden og stikk den i siden min, og vær ikke vantro, men troende. Min Herre og min Gud, sa Thomas. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, tror du. Salige de som ikke ser og likevel tror.» Veldig mektig scene, som beskriver det jeg nå leste. Vi ser den nesten symmetrisk. Det fem apostler på hver side av Jesus og da Thomas. Dette ikke historisk fortelling, fordi at, ser man nøye etter, så det også Paulus som på dette bildet. Helt til venstre, ja. Og Peter står da til høyre. Så Paulus dukker opp da i noen av disse bildene. Det handler om hans posisjon, naturlig nok. Og at disse bildene skal jo fortelle oss noe. Vi er vant til at vi skal se fotografier, og vi vet jo at det ikke var fotografier den gangen, men selv når vi ser bilder fra denne tiden, så vi jo, det skal være så fotografisk riktig, og det jo helt umulig. Men her det jo det teologiske budskapet, og det det kirkens budskap på en måte som formidles i disse bildene. Så, og hensikten jo ikke å uttrykke følelser, men å gi form til et ritualistisk bilde av Jesu åpenbaring. Det en høytidlig fremstilling av en teofani, at Gud viser seg for en person overfor apostlene, som selv ubevegede vittner til det hele. De til stede. Gestene deres veldig stereotype,
Det høytidlige ser vi også i at Jesus plassert i en slags hellig dørnisje, ikke sant? Og den åpne bokrullen i Thomas hender med hans vitnesbyrd. Vi også viser at dette har et annet budskap enn det fotografiske. Og hans budskap jo min Herre og min Gud, altså han vitne, han sett det og følt det. Han var tvileren som vi kanskje føler vi noen av oss av og til. Men det fremstilt her. Vi ser også tydelig sårmerkene i hendene og føttene som viktige for at det den oppstandende Kristus som døde på korset som her. Ja. Så jeg nærmer meg avslutningen. Men jeg vil vise dere noen få bilder til. Dette her hovedkuppelen i kirken som vi ser. Den her. Det jo himmelfarten. Kristus helt i toppen, og apostlene står ned under Kristus, men i en sirkel. De ser veldig sånn ensomme ut. Vanligvis vi vant til å se dem som en gruppe, men her de enkeltvis, og de har da et tre imellom. Det liksom komposisjonen. Og så det figurer under her, som blant annet dyder, da, som nederst mellom vinduene. Men dette har også en, på en måte en teologisk mening. Og siden dette midt i korsmitten, så det jo Kristi himmelfart, Kristus selv, som på en måte sentralpunktet. Ikke veldig underlig i en kirke, men det veldig tydelig her i alle fall. Og så vil jeg vise dere et motiv til fra kirken, og det pinsedag. Jeg var i kirken her på en konferanse for en god del år siden, og da gikk vi inn i en helt mørk kirke da på kvelden, og presten som tok oss med inn, han sa det at sitt her nå og så lytt til dette rommet. Det var helt mørkt, og han sa at her har millioner av mennesker gått inn, og millioner av mennesker har knelt og bedt. Her har messen vært feiret i over 1000 år. Og så slo han på lyset. Jeg vet ikke hvordan man gjør sånne ting når man ikke har bryter, men han gjorde i hvert fall det. Og så lyste da dette velvet opp. Og her ser vi tronen i midten. Og disse linjene som går ned ender på hvert hode til hver sin apostel, ikke sant? Med bokstavelig talt en ildtunge. Så dette pinseundret, og under hver apostel så står det to figurer, og de representerer ulike folkegrupper, slik at du på en måte har dette universelle budskapet. Og i Venezia så visste de jo, siden dette var en multikulturell by og multinasjonal by, hvor folk kom og reiste hele tiden, det var det de levde av nærmest, så visste de hva dette har handlet om. Og dette ble veldig bokstavelig gjennom dette. Så var det jo av og til da, på påskenatt, dessverre, vi møttes da av ting som det her. Altså vannet, det jo høyvann, fullmåne, ikke sant? Så det høyt vann, og det var pålandsvind. En påske jeg var der, så gikk høyvannsalarmen et kvarter ut i messen, og alle visste vi at når vi nå forlater dette stedet om et par timer, så kommer vi til å bli søkkvåte hvis vi ikke har på oss gummistøvler. Og kona mi hadde gummistøvler på, jeg hadde ikke. Så her var det bare å stålsette seg og gå ut i vannet. Dette her jo situasjonen av og til. Nå har de heldigvis fått opp demningene, dette Mose-prosjektet, som ikke har noe med Moses å gjøre, men det en forkortelse, som gjør at når det varslet riktig høyvann over et visst nivå, så reises de opp, og de koster jo millioner av kroner å reise de. Derfor så gjør man ikke det uten at man vet at dette skjer, men i alle fall. Men dette var før disse kom i funksjon, dette bildet her. Så vi ser, tenk på at dette vann da, som i timesvis i kirken, og dette trekker opp i veggene. Så det jo et under at denne kirken fremdeles står. Her ute på Markusplassen i den samme formen. Ja, så vil jeg avslutte med
motivet, Pantokrator, allherskeren, men med sin velsignende gest, som er over koret, altså det er liksom det øyet fester seg ved når man, på alle gudstjenester i Markuskirken. Utrolig vakkert, utrolig fullt av nåde, slik jeg opplever det, og det er det påsken handler om. Takk.